Vi ser at Kare beveger seg ut på kartet. Han tar selv lagatårnet. Han ser rumpa på armen til Søf, som beveger seg hjemover. Ja. Så... Og så er det enda en avverging av overlord-droppen. Det er en overlord som er stappfull med sex i helse. Så vi ser, som sagt, altså, Sup fortsetter å prøve å droppe her sånn. Dette her er suicide-drop. Ja, altså, hva er det Sup driver med? Dette her sånn fungerer ikke. Og han burde i grunnen skjønne det nå. Nå ser vi at Kare setter opp for å angripe denne basen her sånn. Da skader økonomien til Sup. Vi har Broodlords, tre Broodlords. Jeg tror det er de første Broodlords'a. Ja, det er de tre første Broodlords'a som er i ferd med å bli målfanna. De er snart ferdige, men det er rett og slett for mye Marines og annet til å... at tre Broodlords får gjort all verden her. Og Kare prøver å komme seg unna med disse unionsene. Det går fint, der er det ingen infestors. Og siege tanksene står kjempebra posisjonert. Veldig vanskelig, altså det er umulig for Sup å angripe det der sånn uten å miste veldig, veldig mye. Han trenger Broodlordsene sine. Og her har vi to av dem. Så vi ser det at spillerne er maxa ut. Begynner å bygge seg en liten bank. Men ja. Det er, jeg synes Kare står i en kjempebra posisjon. Og prøver å snike seg innunder for å snipe Broodlords. Men det går ikke spesielt bra. Og her er det Sup som prøver å være mest mulig kosteffektiv. Hvis han kan kun bruke Broodlords. Og her kommer det en runby fra Sup. Dette er blitt... Dette her er... Det er spottet fra selv lagretårene, men han får en fin flanke her. Han får en fin flanke, men se så langt disse siege-tankene står fra hverandre. Og dette her kommer til å slette armen til Sup. Sup sliter virkelig i denne matchen her sånn. Finner ikke sitt... hva skal jeg si? Altså sitt fotfeste. Sitt fotfeste, ja. Så, men her ser vi at han prøver å komme med litt counterattacks. Roachene prøver å plukke ned tankser. Samtidig ser vi Kare. 175 supply beveger seg inn mot Sup sin fjerde base. Fin fungal der fra Sup sin side, men er det nok? Vi trenger infested Terrence her fra Sup, men too little too late. Her kommer Broodlords derimot og vil gjøre sitt beste for å drepe disse innhetsene. Nydelig. Og her kommer Kare med angrep nummer to, som går rett mot naturalen til Sup. Og infestorene klarer å fungle en av en liten klump der sånn. Gjør en del skade på dem, og nå er Sup i en posisjon hvor i det minste han kan forsvare litt bedre. Men se på dette droppet her sånn, er i ferd med å plukke ned fjerdebasen til Sup. Sup er på 102 supply mot en Kare som er på 170 supply. Og Sup... Jeg tror ikke han vet hvordan han skal komme seg tilbake igjen. Han vet bare det at nøkkelen er Broodlords. Ja. Nøkkelen er Broodlords, men han har et problem, og det heter Income. Han er mainet ut i de basene han har igjen nå. Med unntak av en han driver og lager midt på kartet. Yes. Og her ser vi Drone som prøver å plukke ned en 3-3 Marauder. Den blir plukket opp. Veldig, veldig nice. Og den Marauderen får faktisk drept to infestors foran en tredje. Det er veldig, veldig bra spilt av Kare. Samtidig sieger han high grounden her sånn for å prøve å deny noen form for base. Og ja, slenger ut mer drop, så han har satt opp en fin forsvarslinje som er litt unødvendig hos seg selv, men det er ikke sikkert han vet i hvor god posisjon han faktisk sitter. Ja. Så men altså, som sagt, altså, Kare er på 186 supply nå. Han driver å bygge Vikings og er i ferd med å makse ut en gang til. Det eneste som Sup har, det er disse Broodlordene. 5 Broodlords, og han har 8 Infestors. 3 til på vei, så han kommer til å ende opp med 11. Men samtidig ser vi et stort drop fra Kare her i mainbasen. Men Infested Terrence, pretty good actually. Ja. Og får i hvert fall plukket ned tanksene. Sup har 38 mineraler, det er det han har. Han får ikke bygge noen nye hatcheries for øyeblikket. Han har ikke noe mer mining. Han driver med long business mining. Og ja,
For å si det sånn, det er investorene vil er liksom det er de viktigste unitsene for han nå. Men jeg tror det er too little too late, for her kommer The Army of Kare og er klar for å angripe både Broodlords og Infestors. Tankser er sieget. Her løper Kare inn. Good game. Well played.